Da står jeg her hos Unity Spark og skal ha en workshop om det å komme i gang med sosiale medier. Det er mange gründere her med multikulturell bakgrunn, og vi skal egentlig få litt tips og litt sånn gjennomgang på de forskjellige plattformene på sosiale medier om hvordan de kan komme i gang. Kom i gang med videoer, med poster med innhold og hvilke plattformer de skal bruke. Dette blir veldig gøy, og i tillegg skal vi ha en praktisk del hvor de rett og slett skal lage innhold selv. Jeg gleder meg masse, og jeg håper det blir en veldig inspirerende kveld.